Hei hei alle sammen, og velkommen til nok en episode av Kirby and the Forgotten Land. Det egentlig bare å kjøre på, for nå det litt ekstra vi skulle gjennom. Oi! Se her du! Item shop, ja! Det må vi nesten bare ta oss tid til å løpe opp. Eller vent da! Nå skal jeg bare ta og fikse... Hvordan blir det da? Stand for den. Så skal... Fikk jo den store... Der vet du! Se på han! Der! Det ble rått! Kanskje jeg bytter ut skildpadden med... Oi! Det volum 2 også, ja! Oi! Men da bytter vi ut bilen, da. Til... den. Displayer vi den. Sånn. Og så skal vi ta... Bytte ut skildpadden, tenker jeg. Med han humlesnør. Sånn! Der har vi hylla. Skal vi bare løpe opp her og... Hallo, hallo der! Velkommen til Item Shop! That you can give your... Oh ja! If you... Okay... Take one item... Ja, det skjønner jeg jo. Life up. Attack boost, increase your attack power to 200. Nei, for 200 seconds. Ok. Increase your speed. Nei, vi tar angrep. Kjøp. Der. Men det noe... Koder. Det var jo snakk om noen koder og noen greier. Oi, sjekk her. Der var det noe... Det var kult å få den arenaen, da. Vi kan snakke med han, da, så får vi åpne arenaen. Velkommen til Colosseum. Du kan vinne en special reward. Det ikke bare det, men vi kan... Meta Knight, ja. Nei. Det tar vi en annen gang. Med sånn der... Oi! Hva det her? Her må det være noe. Kanskje vi skal spise opp stolen? Nei. Det noe et eller annet her, da. Da kan vi se hele... Ja. Nei, men da stikker vi ut
ut i den store vide verden og fortsetter på Winterhorns. Vi starter med den her for å bli ferdig med den. Det er magikuler. Skal vi se, hvordan skal vi få til det her? De flyter bare bort der og dreper dem. Nå skal vi videre, ja. Ta den du. Nei, det er veldig gøy. Der. Må den gå hele veien rundt da? Der er vi klare med den mannen. Eller den delen. Og så har vi her. Nå skal vi få juling nå. Da var det rett i mål. Tror jeg? Ja, det er det. Da er vi ferdig med den her. ...1.50 skulle jeg egentlig ha hatt 1.30, men det går bra. Her er det nå. Det er enda en, ja. Ja, vi bare tar den også, vi. Så er vi ferdig med det. Det er jo like greit, det. Nå skal vi ha lyspær igjen, ja. Da kommer vi opp. Nice. Det var feil, tror jeg. Tror det er bedre å gå på andre siden. Ja, pila viser jo hvilken vei du skal gå. Oi, shit. Er det noen pil her? Venstre. Nei, så går jeg akkurat på den eneste piggen som er der da. Venstre. Det var jo litt digg at den gadd å vise meg vei. Må komme meg hit i midten for å vite hvilken vei vi skal gå. Rett frem, ja. Skal vi se. Hopp over her. Kjøre opp her. Den her var jo egentlig veldig lett. Og litt så morsom. Ja, snøvla litt i starten der, men tok meg jo opp til slutt da. Sånn, da, folkens. Da starter vi... Metro on Ice.
Metro on ice. Köra på. Oh, mjölk, mjölk, mjölk. Jag må ha mjölk. Oj. Jag är trött. Var ska jag? Det var dåligt. Han sovnade ju. Idiotisk. Den där ska jag inte spisa igen. Ta hela is. Kom här nu. Okej, folkens, ikke gidd å ta den der... ikke ta den der søvnen i fyren. Det er bare tull. Nå må vi ikke rushe her, for da får vi ikke med oss ting. Men det går jo an å gå ut her. Nei, det gjør ikke. Okej, det er utenfor banen. Det er jo greit å vite det. Ja, dø da. Ok, hvorfor er det en liten flekk der? Hvis vi tar alle får vi kanskje mer penger. Her er det en boss på en måte. Kirby Egg. Jeg har ikke fått sannasol på en stund nå. Nei! Det var dårlig. Nei! Kom igjen da! Hva skjedde der? Yes. Men nå har vi glemt mye snacks her også. Jeg bare stakk av gårde, så vi har glemt å ta det her. Selvfølgelig skulle vi gjort dette først. Vi må jo ha det her. Og melk, det må vi ha. Sånn var det alt. Ja. Det skulle vi jo selvfølgelig tatt med en gang. Det var jo... Nei. Sånn. Hvorfor er det strek der? Nei. Det ser ikke ut som det er nå. Et brød og en kopp te, eller kaffe. Nei, så skjedde jeg en feil vei. Ei! Kom i dag, skal du få juling! Ja, vi skal ha slegge. Stand on top of two trains. Da er det ferdig. Litt penger. Ja, vi kan godt møte pengene. Sånn, og da får vi mer penger. Nice! Men var det mer der inne? Nei, det er noen kabler og noe dritt, så det kommer ikke den veien. Upp. Ok. Speaker. Speaker. Sånn, det var alle fire. Åja, min gode venn, jeg redder dem. Sånn. Du skal ikke være her, du vet du, min venn. Det er nedturen med ikke å bruke den iskreia, da blir det glatt.
Det var jo nice da, at den isen ikke er glatt. Eller isskille. Ok, det klarer vi. Ah, den klarte vi ikke. Oi. Se der. Kinderegg. Eller Kirby-egg. Er det noe mer her da? Nei. Nei! Falt vi ut der vi? Det var jo litt sånn... Ja, find two secret passage. Ok, dette var en. Håper vi ikke har gått forbi den andre da. Skal vi se, det må jo være noe... Kanskje... Nei, det var ikke. Oi! Nei, så klarte vi jo dette ut, vet du. Men hvorfor er det her da? Åja. Selvfølgelig. Vi skal ikke falle ut mer nå. Vi må ha noe kneiprød eller et eller annet. For å få tilbake livet. Ok, det er lettere å følge etter dem enn å gå mot dem. Det er en venn som roper i nød her. Smell, og sånn. Da får vi åpnet til vår venn. Yes! En kopp kaffe og en melk. Det hjelper. Da var det to. Og så slipper vi å gå hele veien tilbake. Vi går inn der. Ok. Nice. Dette blir jo bra. Bort. Det her er vel en secret. Kanskje. Ja da, jeg skal ikke bli søvnig. Ja, det var den att og fram. Sånn. Der har vi den. En slikkpott. Hvorfor har vi slikkpott? Det er sikkert en boss. Skal det sikkert være et eller annet vi skal banke med den der. Kanskje vi skal banke de to. Ok, min venn, kom igjen. Skal vi se, det må være en boss her eller et eller annet. Nei. Den der skal vi slå. Eller, nei, det skal vi ikke. Det er spøkse. Ja, vi kan slå om for det. Var det noe bak her? Nei. Da har vi funnet... Ja da! Øpne din dør! Et Kirby-egg! Jeg liker at den har på hjelm. For ellers hadde den jo fått vondt i hodet. Ok. Men ok, selvfølgelig er det noe spesielt her. Ja, vår venn! Siste venn! I bur!
Også Kirby-egg, selvfølgelig. Sjekk inside the shipping container. Det her, mine damer og herrer. Da er det bare å komme seg i mål. Ah! Det var det da. Det kan bli det vanskeligste nå. Å kobbe det. Sånn, det mål! Og da ble det faktisk alt i ett run. Det var fantastisk. Så fikk vi noen Kirby-egg, en gullstjerne. Oh, Kirby med slegge i level 1 da. Det er jo litt sånn dårlig. Kirby-skjegle. Og så en kanon. Da drar vi ut igjen. Da får vi en stjerne til. Nei, det er neste bane da. Selvfølgelig, og da leverer vi de 10. Det minner meg om sånn der, når du ser klovner, vet dere. Sånn kjempehøye klovner, og så er det gjerne 10-12 stykker inni en liten sånn der minibil. Siden at vi hadde så god flyt på den der, så tenker jeg at vi tar en stjerne også. Ja, det gjør vi. Vi tar en stjerne til. Oi, da har vi penselgraveren. Dig and dash. Her. Først ødelegger den, og så... Ingen har sagt at vi må drepe noen, så vi skal bare komme i mål, vi. Ah! Jeg så på den blianten der borte. Kom igjen. Prebis. En, to, tre og fire. Yes, ja, men da har vi rundet den også. Fikk vi enda en oppgraderingsstjerne. Det kommer godt med. Jeg er sikker på at vi kommer til å finne mye ting som skal oppgraderes og sånn. Men ja, folkens, det var det jeg hadde til dere i denne episoden. Neste episode kommer snart. Og da, nei, Metro on Ice, det var det vi tok det. Da skal vi inn på den her. Det blir neste episode, så kos dere, ha en fin dag videre. Vi ses snart igjen til neste episode og nye eventyr. Takk for at dere ser på. Vi spilles.